Carbon Lynx den lettere karbonforsterkede versjonen av vår mest allsidige toppturski. Hundre millimeter midtbredde og rocker i front gir flyt i løsene samtidig som en solid konstruksjon og spennende foten gjør den allsidig. Den nye V3-konstruksjonen har en lett og solid trekjerne forsterket med karbon fra flyindustrien. Dette er skien for deg som vil ha en stabil og allsidig toppturski, men som også vil prioritere et lettere oppsett. Velger man denne skien, bør man samtidig være bevisst på vekten av bindingen.